Våre visekunstnere er ikke bare opptatt av firepils, tommeltotter, selvevotter, storsko og stillongs med strekk, men også av nyheter. Og nå vil jeg dere skal lukke øynene, mine venner, for denne saken her fra 2014 inspirerte trubaduren Thomas Dybdahl til å lage en sang. Ta bort saken, opp med øynene igjen. Nå kan dere åpne øynene. Jeg vil dere skal gjette, hvilken nyhetssak er det Dybdahl synger om? Hør nyheter. En sang om ekte kjærlighet, en sånn som aldri dør. Hun blogger mest om mote, han har gjort det hele før. En lys som sol, en rød som ild, det må jo bli suksess. For tredje gangen gjelder, når man ikke får det til. Men nå endelig dagen er, nå er alle ting på stell. Det ble utekledd i sølv og fest på Stordalens hotell. Ja, lykken den er dyr og kjøpt, det er noe alle vet. Men regningen tar Betsson, og det er ekte kjærlighet. Ja, det er ekte kjærlighet. Ja, nydelig sang av Thomas Dybdahl, men spørsmålet er: hvilken nyhetssak handler dette om? Det er bare å begynne å bla gjennom alle kjendisene som er med i sånne bettingselskap. Og jeg vet at Kaline Damli er i et, og så er det hun godeste Sandra Lyng, og så vet jeg at Arne Scheia har begynt i Norsk Tipping. Men Betsson, jeg vet det så godt, fordi jeg leste 10 000 saker om John Arne Riise. Og dette her, dette er Riise-bord. Du leste mange av de sakene. Kjente du igjen opplysningene herfra? Tredje gang... Altså, ja, han har vært gift både 1 og 2, og nå 3. Og hvem vet? 4-5. Det vet vi ikke, det er dårlig gjort. Det vet vi ikke, det er 3 ganger da. Men du har helt rett, Erik. Sangen handler om bryllup til John Arne Riise og Luisa Angelica Markusen. Dette er 3. gangen Riise gifter seg, og som vi hørte i sangen, denne gangen var bryllupet hans sponset av spillselskapet Betsson. Go! All right! Jeg elsker det. Det er noe med... når du gifter deg for 3. gang, sponset av et gamblingselskap, da peker alle piler opp. Dette kommer til å gå fint. Jeg skjønner at det der er sponsa, for hun ser ikke billig ut. Nei. Før bryllupet kunngjorde Riise til sine venner på Facebook at han hadde begynt å boykotte Se og Hør. Lykke til videre, Se og Hør. Dere har fått dere en fiende for livet, skrev han. Hva var det som gjorde at Riise boykottet Se og Hør? Han må jo ha kjøpt utrolig mye Se og Hør-bladet. Hvis han tror at hvis han boykotter Se og Hør, så vil liksom salgstallen rase. Ja, men jeg føler egentlig med han, for det var en gang jeg havna i Se og Hør-kryssord. Ikke skryt, snikskryt. Men så skulle jeg sette meg ned og finne ut av hva har de skrevet om meg. Og så da måtte du løse det. Det er det Riise har gjort. Han er bare sånn... Og så er han ikke så god på kryssord heller, så han får vel mye rart ut av det sikkert. Ja, det går litt på kryssord tørst fra meg. John Arne Riise er en idiot! Han bare puttet bokstavene der. Altså, Se og Hør ble boykottet fordi de trykket en sak om at Riise bare 2 måneder før han skulle gifte seg med Luisa Angelica, fortsatt var gift med kode nummer 2, Maria Elvegård Riise. Og da ble han forbanna når de trykket den saken. Det er jo forståelig da, på en måte. Ja, visst, herregud. 24. april ble skilsmissen fra Marielle Gård-Riise innvilget, og 31. mai fikk da John Arne Riise sin Luise Angelica. Det er jo et nydelig bilde. Hva tror dere er inspirasjonen til dette bildet her? Det er kanskje de 2 foregående bryllupsbildene. For meg personlig så var dette det vakreste bryllupsøyeblikket i 2014, da den brasilianske stat spanderte bryllupsseremoni på tusenvis av fattige brasilianere, hvor de på en sportsstadion ga sitt ja i fellesskap. Applaus for den brasilianske stat, som får folk til å gifte seg, men som ikke får dem ut av fattigdommen, da. Det gjør de. Nå skal vi ta en bitte liten pause herfra. Vi er straks tilbake med flere oppgaver etter reklamepausen, og ikke gå noe sted. Ikke gå noe sted, dere heller. Ikke gå noe sted.